det skulle bli gøy, men det var så litt synd da, at dette er Grunnens siste jordlov. Ja, det er veldig synd. Men så er det at vi har så mange flotte talenter her oppe, så vi skal sørge for at jeg skal bli den beste jordloven noensinne. Så, velkommen til Grunnens jordlov 2010. Dere som har en kan dere skru av den? Det ble veldig irriterende at den skal ringe nå. Kan dere skru av lyden nå?